er det nifseste jeg har vært med. Det er det mest fantastiske jeg har opplevd noen gang. Ha? Dette må vi bare en til begge stunden. Her er det mest fine når jeg har vært med. Tør du gå andre pikk i båten? Nei. I tilfelle så skal han leke. Ja. Jeg tror ikke jeg får oppleve her da. Se her da. Hvor mange meter? Kanskje? Oi, det var digg! Er det snille? Ja, det er kjempesnille. Se på hånda, det stinker opp der. Wow! Sender du bergen siden her? Så du han der borte? Det er det. Oi, den var stor! Oi. Men du, det var en diger som kom rett imot oss. Det var 3 stykker rett imot oss. Nei, jeg vet ikke. En diger? Ja, men jeg vet sånn. Sånn, det er en diger.